Hallo folkens. I dag det fiskedag, og jeg på tur med bilen innover i Ryfylke. Det nå på en strand som jeg var med båten for ikke så lenge siden. Fikk en del fisk, men det var jo bare smått. Men her har jeg fått stor fisk før. Ja, nå det helt vindstille. Sola har også tittet fram. Nå det egentlig helt nydelig her. Det var helt makeløst. Fint. Varmt. Nå har jeg jo stått her en stund og hatt med en skolebolle. Jeg har ikke sett noe vak før der. Det var en stor fisk. Den lagde, jeg vet ikke om dere hørte det, men jeg hørte det veldig godt. Solid plask. Så det var en fisk over halvkilo, vil jeg tippe i hvert fall. Det garantert masse fisk uti her. Mesteparten av de sannsynligvis småtasser da. Men det kan være, jeg tror på at det kan luske en og annen rugg uti her også, altså. Det ikke sikkert at jeg klarer å få dem for dem. Jeg tror nok de der. En og annen i hvert fall. Så. Her må vi bare komme oss uti og se. Vi prøver med jiggy først. Jeg trenger ikke å bekymre meg for noe bak. Bare vann og litt sand. Nå det bare å kjøre på. Nå kan det være livet her. Der var den med en gang, gitt. Nappa snøret ut av hendene mine, den der gjøkken. Klapp snøret til og med. Men det var i hvert fall fisk da. Det var ikke noe stor fisk. Oi, oi, oi. En liten tass. Første kast, så det jo en, kan det ikke bli så mye bedre enn det. Vi bare håper at det finnes noen større uti her også. Jeg koser meg uansett der nå. Om jeg ikke får noe. Nå det bare helt nydelig. Det godt og varmt. Tilnærmet vindstille. Jeg på en plass hvor jeg har troa. Så. Det stor hos meg. Fuck. Så glepp jeg snøret også. Ja. Nå har jeg alltid knopet litt. Så lenge jeg har troa, så koser jeg meg stort sett. I hvert fall når det ikke blåser for mye. Hvis det veldig mye vind, så det litt kavete, spesielt i båten. Men jeg har troa, det grunn det jeg trenger for å kose meg. Og se noen vak gjør jo automatisk at du får troa. Hvis du ikke ser noe, så går det an å ha troa likevel. Men det klart, hvis jeg har gått her i flere timer, ikke sett noe, ikke kjent noe, så har jeg nok mistet troa. Men nå, som jeg nettopp har kommet hit, til og med fått en fisk, jeg har kjempetroa. Jeg har troa på at det kan gå an å få noe større fisk uti her, så. Men dette været og disse forholdene, så stort koser jeg meg. Rett og slett. Det dette jeg lever for, alt jeg kan si.
Det er dette jeg ønsker å formidle i filmene mine også, på en måte. Fiskeglede. Det gir meg så utrolig mye å holde på med dette her. Det er det jeg ønsker å dele i filmene mine. Inspirere andre til å komme seg ut, eller folk som ikke engang holder på med dette her, til å kanskje prøve dette her. Dette er bare helt fantastisk. Enten du fisker med flue eller haspel. Det spiller egentlig ingen rolle det. Jeg har fisket mye med haspel, og jeg anbefaler jo alle som fisker med haspel å prøve seg på flue. Jeg har hatt mye moro med haspel. Fisket haspel i 30 år. Der er den igjen. Oi. Men det er altså en annen opplevelse å fiske med flue. For meg er det kjekkere. Å fiske med haspel nå, det gjør jeg sjelden. Det er nesten litt kjedelig, synes jeg nå, når jeg blir vant til dette. Dette er mye kjekkere, rett og slett. Det er ikke fordi at det går fint an å få fisk her med haspel. Man kan sikkert få like mye fisk her som mer fisk, men det er bare det. Han har bitt godt, han her karen her. Det var en ganske fin fisk. Litt større enn den forrige. Det går rette veien. Men det er en annen opplevelse med flue. Det er... Jeg vet egentlig ikke helt hva det er, men du får en annen nærhet til fisken. Du fisker mye nærmere. Du maks 30 meter fra der du står, basically. Og du holder snøret i hånda. Du sveiver ikke inn fisken, du drar den inn med hånda. Som regel, for det meste. Så du har snøret i hånda og fisken i andre enden. Og han er sannsynligvis ikke mer enn 15-20 meter fra deg når han tar. Så det er en helt annen opplevelse. For meg så er det mye kjekkere. Og jeg anbefaler alle som ikke har prøvd, om å prøve. Det er en barriere å komme over med i starten med kastinga. Det tror jeg den har igjen. Så det tar litt tid å lære seg å kaste. Det beste du kan gjøre er egentlig å ta et kastekurs. Altså. Det koster ikke av verden når det arrangeres kastekurs mange steder, sikkert over hele landet. Jeg har ikke gjort det selv. Jeg er selvlært. Det tok meg 2 år å lære å kaste. Men jeg var bestemt. Jeg var 100% bestemt på at dette var noe jeg skulle få til. Jeg knota på i 2 år før jeg på en måte lærte meg. Der sitter den igjen. Jeg rakk ikke å begynne å dra engang. Men kastinga, det er en liten barriere du må over. Og lære, det er ikke kjempevanskelig å lære å kaste. Men det er liksom, man må bare få inn teknikken og bevegelsene. Du trenger ikke å kaste 30 meter. Det holder lenge å kaste 20 meter. Og det er ikke veldig vanskelig å lære seg å kaste 20 meter. Alle klarer det, hvis de vil. Jeg har lært sønnen min å kaste en gang i tiden. Det gikk veldig greit. Han, i løpet av en dag eller 2, så et par timer, så kastet han 15-20 meter og fikk fisk. Og det er altså så gøy å holde på med dette her. Og mange synes det er så teit å holde på med dette her. Men det er altså så gøy. Og få sånne, det var jo bare en liten tass igjen. Kjempegøy. Jeg koser meg gløgg igjen. Og når det kommer til utstyr, det er en jungel av utstyr. Der var han, vet du, rett der. Jeg kastet alle, så
par andre vaker borti der. Så nå nærmer jeg det med den. Det går liksom en sånn en tangstripe ut der. Men ja, utstyr. Det er veldig mye utstyr å velge mellom, og det er vanskelig kanskje å finne ut av hva en trenger av utstyr. Men man trenger altså ikke all verdens mye utstyr. Ja, det var den igjen. Det var den avaka, det. Oi, oi, oi. Du trenger en 9-fot fluestang, klasse 6 eller 7. Fin klasse til sjøørret. Du trenger ikke egentlig en fiskestang til 10 000 kroner. Det finnes masse gode fiskestenger til rundt 2000 kroner. Den aller beste fiskestanga, jeg tror nå er det en stund siden jeg sjekket priser, og kanskje han har gått ut av salg også, men en stang som heter Loop Q, en stang til, så vidt jeg husker, rett over 2000 kroner, den er mer enn god nok for alle nyvinnere. Det er mange andre også sikkert, som er gode nok i masse. Herregud da. Men du trenger absolutt ikke noe dyr stang, du trenger i hvert fall ikke en dyr snelle. Legg heller pengene i et godt snøre. Da finnes det masse snører. Helsnøre skal du ha. Altså hel line. Samme klasse som du har på stanga. Typisk. Så har du en 6-stang, så tar du et 6-snøre. Helsnøre. Intermediate. Det finnes masse dedikerte rene sjøørretsnører. Det er bare å velge et av de. Det spiller ingen rolle hvilket du tar. Ta et som er intermediate, og jeg foretrekker et med glassklump. Men det er ikke heller nødvendig. Jeg får like mye fisk sikkert uten. Det er mest oppi hodet mitt. Så. I tillegg til det så trenger du en tapert fortom. Den får du også kjøpt. Ferdig. Ikke ta den. Da tar du en 0X. Det er den kraftigste, tjukkeste. Den er cirka 0,26 til 0,30 eller noe sånt. Ytterst på tuppen. Det passer fint til sjøørret. Og så trenger du 5 fluer. Du trenger... Nå fisker jeg med en jiggy. Den funker, kall det sommerhalvåret. Du trenger en rosa reke. Du trenger en vaskebjørn. Du trenger en pattegris. Og du trenger en kobberbass. Det er alt du trenger. Da vaker det rett bort forbi. Og flua mi. Det der. Der vaker det enda lenger ute også. Nå ser vi, nå er det litt... Kommer jeg bort til tangbeltet her. Der napper det, tror jeg. Der napper det igjen. Der sitter det. Der var en avgitt. Det er sånt som skjer. Så. Du trenger en stang. Du trenger en billig snelle. Du trenger et ok snøre. Et som er laget for sjøørret. Hvis du skal fiske sjøørret da. Så trenger du de 5 fluene jeg sa. Det koster det totalt. Ja, hva koster det totalt? Cirka 3000 kroner kom i gang med. En annen mulighet er selvfølgelig å gå på Finn. Gå på Finn og se hva du finner der. Men selv der kan du gjøre virkelig gode kjøp. Jeg har kjøpt flere stenger selv på Finn. Du kan finne stenger til under halv pris, som er akkurat ikke god så mye. Om de er litt slutte på korken eller et eller annet, betyr ingen verdens ting. Kaster akkurat ligger godt på det. Det er ikke viktig hva du kjøper den første stanga di. Hvis du finner ut at dette er noe for deg, så kan du kjøpe deg en ny stang.
Så ble det mye snakk om dette her da, men det som sagt en av flere grunner da, for å si det sånn, til at jeg har valgt å begynne å poste filmer på YouTube. Noe jeg aldri i min villeste fantasi trodde at jeg skulle begynne å gjøre noen gang, egentlig. Men nå gjør jeg nå det. Og det er for på en måte å prøve å dele den enorme gleden jeg har ved å holde på med dette her. Og dette er ikke et vanskelig fiske. Da snakker vi om å knekke noen koder, lære seg litt ting om sjøørreten, så er det ganske lett å få sjøørret. Den biter. Den er normalt. Kan være vanskelig å åpne, men normalt så er den ganske lett å få til å bite. Så. Dette må dere prøve, folkens, dere som ikke har prøvd sjøørretfiske med flue. Selvfølgelig, hvis du skal fiske på en sånn plass som dette, da, en strand som dette, så må du vade. Det må du. Så da kan du legge på at du må ha vadesko, du må ha vadebukse, og du må ikke ha, men greit å ha også en badejakke. De er litt kortere enn vanlige jakker. Egentlig er det forskjell. Det får du også pakker. Du trenger ikke noe dyr vadebukse. Du trenger ikke noe dyr jakke for å komme i gang med dette her. For å fiske i all slags skikkelig drittvær, sånn som jeg ofte gjør. Så det er greit å ha en god jakke. Vadebukser jeg kjøper aldri dyre vadebukser uansett. Fordi at jeg ender som regel opp med å tryne, eller smelle flua i buksa, eller et eller annet, og ødelegge de. De varer ikke veldig lenge for meg. Nei, jeg har ikke klart å lappe en eneste bukse 5 ganger. Nå har de fått det til. Det er ikke uansett om jeg får på det. Det er min erfaring. Men du får vadepakker for 2000 kroner. En linekurv kan være greit å ha. Ikke et must, men jeg foretrekker å bruke en linekurv. Den får du for 300 kroner. Så la oss si 5-6 tusen, så er du i gang med dette her. Da har du kjøpt alt nytt. Letter du på Finn, så kan du finne det billigere. Når du finner ut at dette ikke var noe for deg, så blir du alltid kvitt utstyr igjen på Finn. Du får ikke med en halv pris for det da. Dette anbefaler jeg alle å prøve, altså. Dette er gøy. Dette er gøy, altså. Vår og høst, så finner du fisken på strender, typisk. Sånn som dette. Det er ingen hokus pokus med dette. Så dere som lurer på om dere skulle prøve dere på fluefiske til sjøørret, eller for så vidt sjøørret, eller gjedde for den saks skyld, samme hva det er. Det er ikke noe å lure på, folkens. Få gang på det. Det verste kanskje er at du ikke synes det var så kjekt som du håpte, og så selger du bare utstyr igjen, og så begynner du på mat.
Hvis du en av de som på en måte allerede liker å fiske med haspel da, for å si det sånn. Du vil like å fiske med flue, altså. Det er jeg nesten helt sikker på. Det er bare å prøve. Men for alt i verden, det er absolutt ingenting galt å fiske med haspel, altså. Absolutt ikke. Du kan få like mye fisk på det, og noen ganger så kan du få mer fisk på, er det bedre med haspel, og noen ganger er det kanskje bedre med flue. Men, så du skal ikke begynne med flue fordi du skal tro at du skal få mer fisk enn du får med haspel, for det. Jeg kan ikke påstå at det jeg tror ikke det er noe bedre å fiske med flue enn med haspel, annet enn at jeg synes jo at fluene går generelt bedre i vannet enn sluker da. Men altså, jeg har fisket mye med sluk. Du kan få kjøre på sluk, det er ikke noe problem det. Du kan ta på sluk. Eneste er kanskje vinterstid. Fisker ikke så mye vinteren uansett her da, men da er det kanskje bedre med noen bitte små fluer. Så du skal ikke begynne med fluefiske fordi du skal tro at du skal få mer eller større fisk. For det gjør du ikke. Du skal begynne med fluefiske fordi at det er rett og slett kjekkere. Jeg skal ikke påstå at alle synes det er kjekkere å fiske med flue. Men jeg synes i hvert fall det. Og jeg tror mange ville fått en ny, annerledes opplevelse hvis de prøvde her, eller fluefisk. Hvis de prøvde seg på dette, folk som allerede fisker, og ja, driver ikke med fisking i det hele tatt, men jeg synes det ser gøy ut. Det er bare å prøve. Der var den igjen. Tvinna jiggy, den fungerer dårlig. Fjærene må være frie og ikke tvinna rundt kroken. Det er et problem med jiggy, synes jeg. Det er kanskje bare mine jiggy som er sånn. De tvinner så mye. Jeg binder jiggyen i mine selv. Det er egentlig den eneste flua jeg binder selv. Oi, der sitter den! Grunnen til at jeg binder de selv er jo, jeg er ikke sånn veldig ivrig på fluebinding egentlig. Men bare derfor bruker en hel haug med jigger, altså. Det blir rett og slett dyrt av å kjøpe så mye jigger. Det er dagens største fisk, tror jeg. Fortsatt godt under minstemål, men nei, jeg tror ikke det var største fisken i dag, faktisk. Så. Målet i dag får være å prøve å få en over minstemål i hvert fall. Da er jo fisken typisk rundt en halv kilo-ish, oppimot i hvert fall. Da begynner fisken å bli såpass stor at den er gøy å ha på stanga. Da er det litt motstand inn, for å si det sånn. De småtassene her er ikke veldig mye motstand i. Uansett alltid gøy når det hogger, altså. Du vet aldri hva som hogger med en gang. Det er jo hogget som er høydepunktet på en måte.
Det som er det råe når du kjenner det hogger og du strammer opp, det er det ultimate øyeblikket. Så oppdager du ganske fort at det er en liten eller en stor da. Klart kjenner du at det er en stor, så er det jo ganske gromt altså. Men det er uansett gøy. Du får si hva dere vil altså, men det blir mye småtasser i disse filmene mine. Holdt på å si det har vært unormalt mye smått i år da, men det er jo alltid mye smått selvfølgelig, det gjør sikkert alle. Det er jo mest smått, uansett. Altså, av fisken i sjøen, så er jo de aller fleste av de er jo små. Men det er gøy det også. Så det er selvfølgelig ekstra gøy når du klarer å få på en stor fisk. Stor fisk i min sammenheng her i Rogaland, det er når du begynner å nærme deg kiloen da. Det synes jeg er en stor fisk. I Nord-Norge så er ikke det en veldig stor fisk. Men her hjemme i Rogaland så er fisk opp imot kiloen, det er en fin størrelse. Der. Sitt der, vet du. Nei, der datt han av. Ja. Så, men jeg er jo en fiskefrik. Og fisker utrolig mye. Har gjort det i mange år. Det er på en måte livet mitt, dette her. Jeg holder på med dette her greiene her. Så jeg har klart å forsvare for meg selv å kjøpe en sånn stang som dette. Det satt for så vidt litt langt inne. Dette er en stang som kostet 13.500. Jeg har knekt den 2 ganger. Men det er heldigvis livstidsgaranti på disse dyre stengene da. Men det er ikke noe du trenger som nybegynner. Eller, de av dere som er nybegynnere, du trenger ikke en sånn stang i det hele tatt. Og forskjellen er ikke all verden heller. Det har jeg faktisk tenkt å prøve å lage en video av en gang. Teste 2 stenger. En dyr og en, kall det rimelig, ikke billig, men rimelig. Og se samme snøre og bare måle de rett mot hverandre. Altså. Se hvor mye forskjell er det. Der var det fisk på igjen. Der fikk jeg brannsår på fingeren. Bra snøre. Det var en eller annen på der. Veldig forsiktig. Den kan ta igjen. Den kroka ikke i det hele tatt. Men det er altså ikke nødvendig i det hele tatt å bruke så tullete mye penger på en fiskestang. Når man er, i hvert fall ikke når man er nybegynner, og egentlig ikke når man er, der er den på, vet du. Egentlig ikke når man er, holdt på å si viderekommende heller, er det nødvendig å kjøpe så dyre stenger. Men er man fiskefrik, sånn som meg, så gjør man gjerne, kall det dumme ting. Dette er dagens største fisk, utvilsomt. Det er en aldeles nydelig fisk. Det er rett og slett det som vi kaller for en plugg. Det som jeg kaller for en plugg. Det er en skikkelig plugg. Han er godt under minstemål. Men en skikkelig plugg, det er flott.
fisk, dagens største. Kanskje 300 gram, I don't know. Når det gjelder snøre, så bruker jeg da, som sagt, Rio Coastal Quickshooter snøre. Det er et gammelt snøre som har vært på markedet lenge. Jeg har brukt det i sikkert 5 år, tipper jeg. Ikke samme snøre, jeg har skiftet det mange ganger. Men det er snøre som jeg har forelsket meg aldeles i da. Det vil si jeg både elsker og hater dette snøret, fordi når det ikke tufser, så er det utvilsomt det beste snøret jeg har kastet meg noen gang. Det er ingen snører som jeg kommer i nærheten. Og de jeg har prøvd, ganske mange. Men det tufser noe forferdelig, altså. Så jeg vil ikke anbefale noen å kjøpe dette snøret, for det er rett og slett skikkelig plagsomt med all den tufsingen, altså. Og nå er det på vei ut av markedet også, så det går nesten ikke an å få tak i det heller, men jeg har nå sett det noen plasser. Der var det et eller annet etter. Det var en liten en det og det andre. Det er nå alltid gøy når det hogger. De hogger ganske hardt, disse små her. Det gjør de altså, du kjenner det. Sjøørreten, han kommer alltid etter flua. Han kommer ikke som regel fra siden. Han kan gjøre det også. Som ofte så kommer han etter. Og så glefser han til. Og i det samme som han glefser til, så snur han. Tilbake der han kom fra. Med flua i kjeften. Det betyr at det kommer alltid et ganske godt rykk når han tar. Nei, der var det en napp. Der er den. Det var en liten tass. Jeg nappa først en gang, og så en gang til. Dagens minste sikkert. Jeg tror faktisk det er det. Der var det et eller annet sted. Jeg hørte det. Jeg kan ikke se hvor, men det er masse fisk uti her, det er det vel liten tvil om. Men bare smått til nå da. Men jeg kan bare si det at jeg storkoser meg. Det håper jeg du som ser på også gjør. Det vaker uti der nå. Så det er fisk, masse fisk rett ut her nå. Nå må jeg bare komme meg uti. Der, se der. Der var det 4 stykker som vaket samtidig. Så der er det nok en stim. Det kan være en stim med brysling også der. Men det er i hvert fall en stim med sjøørret rett ut her nå. Det er mulig å si om de er store eller små. Sannsynligvis er det småtasser det også da. Men man vet jo aldri. Som jeg har sagt mange ganger før, en stor fisk kan lage lite vak. Men en liten fisk kan ikke lage stort vak. Selv om det er en lite vak. Det er bare noen små vak uti der, men det kan være en stor fisk, altså.
Det var ikke voldsomt uti der nå. Så hvis du som ser på denne videoen her har noen spørsmål angående sjøørretfiske eller fluefiske eller hva som helst, så ikke vær redd for å spørre meg om hva som helst egentlig. Eller noen andre av de som driver på med dette her. Det er jo mange som holder på med YouTube for tida. Alle sammen svarer villig på spørsmål. Det er bare å spørre. Det er mange måter du kan komme i kontakt med meg på hvis du ønsker det. En måte er jo selvfølgelig bare å stille spørsmålet som en kommentar til filmen på YouTube. Men jeg er også på, jeg vaker det rett frem, jeg er også på Facebook, jeg er på Instagram, og jeg er på TikTok. Lett å finne, jeg heter Fiskefreak overalt. Så på de andre plattformene der er det gjerne lettere å sende melding enn det er på YouTube. Men for alt i verden, ikke vær redd for å spørre hvis du har noen spørsmål. Det er også masse grupper på Facebook hvor man kan spørre, og folk svarer villig. Det er ingen dumme spørsmål, det er ikke noe å være redd for det hele tatt. Der sitter han. Et eller annet. Han kommer imot. Hva er dette for noe da? Han kommer veldig imot. Ja, det var jo en liten tass det også. Men oi, der datt han da. Der. Hva er dette for noe da? Hva i svarte er det? Det er dagens største fisk. Men hva pokker er det? Knurr? Det er finere enn knurr. Er det ikke det? Nå er jeg litt usikker om den er... Men den er vel giftig, er den ikke det? Den har slukt nå, vet du. Holy shit. Ja, sitter den og vakker der. Og der var den. Helsike. Der var den. Igjen. Han var borti 2 ganger. Nappet sikkert bare litt i halen på flua. Og som typisk må ta som det gjør. Store gjør normalt ikke det, altså. De bare tar, hvis de bestemmer seg for det. Hvis ikke så lager det der. Der var han på, vet du. Før jeg rakk å begynne å dra. Han tok med en gang. Han hadde ikke begynt å dra. Han hadde ikke tatt første dra inntrekk en gang. Så kommer han imot. Oi, oi, oi. En liten tass igjen, men alltid gøy å få fisk.
Så ble det helt stille igjen. Jeg må si at jeg foretrekker å fiske når det er helt stille, altså. Så når jeg må sikkert mer fisk når det er litt lille, altså, men jeg foretrekker likevel å ha det vindstille. Her er jeg like best å fiske. Da ser du vakene så lett. Alt handler ikke nødvendigvis om å få mest og størst mulig fisk. Det handler egentlig bare om å kose seg dette her. Det handler om, der var det et vak. Jeg kaster bort dit og skal se hvor den tar. Det er det det handler om. Kose seg. Sånn, da har jeg fått på en liten vaskebjørn. Den ser da sånn ut. Uti her, det ser ut til å være mest aktivitet. Så da går vi der. Nå må vi se om de vil ta på den da. Det vil bli helt sikkert. Jeg skal bare finne noen fisk. Vaskebjørn, det er en flue som du kan fiske med året rundt. Og egentlig så klarer du deg med den ene flua. Trenger egentlig ikke mer. Den funker. Jeg vil si den funker alltid, altså. Der var det sikkert et vak. Rett ut der. Da var det ett til. Rett ut der. Ja, cirka. Der. Det var midt imellom de to vakene. Der er det noe etter. Den å ta frem i den der. Der var den. Der er det, sitter den. Jeg tok vaskebjørn nå. Jeg er utvil om hva du skal fiske med. Sett på en vaskebjørn. En stor fisk. Liten dass, men fisk er fisk. Alltid gøy å få fisk. Ja, lille venn. Jeg tror faktisk at jeg vil heller gå en hel dag og fiske og få en drøss med små tasser, enn å gå en hel dag og fiske og få en stor fisk. Det er sikkert mange som er uenige i det. Men å gå og kaste og aldri få noe, og gjerne få det 300 kastet, få en stor fisk. Det er grumt å få stor fisk, altså. Det er kjedelig å fiske når det ikke skjer noe, altså. Jeg har nok ikke den rette tålmodigheten til å... Jeg er ganske tålmodig egentlig, men det må skje noe. Jeg mister fort troa, jeg, altså. Fiske. På en plass du tror, eller vet at det kan være stor fisk. Men uten å få noe, uten å se noe. Nei, jeg har ikke den tålmodigheten, altså. Da foretrekker jeg heller å fiske en plass hvor det skjer noe. At du får noe, og du ser noe. Der var det en som beit på det. Skal ikke bare ta opp flua her. Så beit det en på. Søren med dagens største også, ser det sånn. Det beit altså rett der.
har slukt nå, han karen her. Hele flua langt inn i kjeften. Vi 3 kast på rad, at han har nappet omtrent på samme plassen. Der, cirka. Nei, ikke nå. Jo, der var han. Der, sitter han, vet du. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Der sitter den. Heller ingen stor fisk. Det er stort sett samme sizen i dag. Så jeg tenker det at nå er det tid å gi seg. Så hva skal vi si om dagen i dag? Jeg har fått masse fisk, det har vært bare smått. Men jeg har kost meg, altså. Jeg har storkost meg faktisk, det har vært nydelig ute i dag. Vindstille har det vært mesteparten av dagen. Det har vært helt topp.